Ja, la oss slå opp i Jakobs brev igjen. Vi begynte jo der på det fjerde kapittel, hvor Bibelen prøver å besvare det spørsmål som er like gammelt som menneskeheten. Hvorfra kommer all ufreden? Hvorfra kommer all striden, all krig og spektakel? Hvor kommer det fra? Så svarer Jakob på det. Så kommer vi over i dette fjerde verset. Dere utro, vet dere ikke at vennskap med verden er fiendskap mot Gud? Den altså som vil være verdens venn, han blir Guds fiende. Eller mener dere at skriften taler forfengt? Med nidkjærhet attrår han den ånd han lot bo i oss, men det større er den nåde han gir. Derfor heter det Gud, står de stolt imot, men de ydmyke gir han nåde. Vær derfor Gud undergitt, men står djevelen imot, og han skal fly fra dere. Hold dere nær til Gud, og han skal holde seg nær til dere. Tvett hendene dere synder, og rens hjertene dere tvesinde. Kjenn deres nød og sørg og gråt. Deres latter og vende seg til sorg og gleden til bedrøvelse. Ydmyk dere for Herren, og han skal opphøye dere. Amen. Vi kan stanse der. Så er det dette som der står i det fjerde verset. Dere utro, vet dere ikke at vennskap med verden er fiendskap mot Gud? Så er det altså ikke vanlig fysisk utroskap og hor som Jakob har i tanke når han skriver dette. Men den utroskap som der ligger i det å få en venn, få et vennskap med verden, det du han skriver her, dere utro, vet dere ikke at den utroskap som dere bedriver, altså i vennskap med verden, det fører til fiendskap imot Gud. Det er den utroskap som han konkluderer jo her. Dere utro, altså har dere ikke forstått det som jeg skriver i de tre første versene, at dere har en attrå, og dere har et begjær, dere slår ihjel, dere bærer avvind, dere kan ikke få, ligger i strid og ufred, og så videre. Dere ber kun for å tilfredsstille deres egne lyst. Så sier han dette beviser en utroskap. Dette beviser at det har en forhold til verden som Gud ikke har behag i. Derfor ble dere Guds fiende. Det er det han legger i dette her. Han sikter til at den gammeltestamentlige tanke som Gud presenterte for Israel, at jeg er deres ekte mann. Vi er inngått i et ekteskap. Det er det han sier til Israel. Og jeg siterte et par vers her som vi har skrevet ned fra Jeremias 3, vers 20. Men sannelig, som en kvinne er troløs mot sin venn, slik har dere vært troløs med meg, Israels hus, sier Herren. Den gammeltestamentlige tanken om at menigheten, det er Guds hustru, det er en gammeltestamentlig tanke, hvor hele nasjonen var å regne som Herrens, som Jehovas hustru, så er det overført til Nye Testamentet at det ikke er noen nasjon, ikke noen folk, hverken Israel i dag, er Guds hustru, like lite som noen annen nasjon, men det er Guds menighet. Det er heller ikke det som kalles menigheten og kirken som er Guds hustru i dag. De fleste menighetene er tvert imot skjøger, og så langt ifra å være Guds hustru som de kan være. De er enten den store skjøge, eller så er de avla av henne som små skjøger, skjøgedøtre. Så det har ingenting med Guds menighet å gjøre. Men det er Guds menighet som er Guds hustru. Vi skal sitere et par skriftsteder på det. Men til jødefolket som Jesus kom for å tale til, vi må aldri glemme det når vi leser evangeliene, at Jesus talte til jødefolket. Hans forkynnelse var for å vende jødefolkets hjerter tilbake til Herren. Det var hans hovedtanke. Det var ikke for å tale til oss som sitter her i kveld. Det var for å tale til jødefolket. Han sier, jeg er ikke utsendt til noen andre enn de fortapte få av Israels hus. Men underforstått i det som Jesus taler, ligger det et evangelium, som han siden sier at riket skal tas fra dere. Det riket jeg har forkynt, som gjelder for dere som jeg har talt til, skal tas fra dere og gis til et folk som bærer deres frukter. Da taler han om Guds menighet, taler han om menigheten sin. Han sier det at
toldere og horer, sier han, toldere og sjøger, kommer før inn i Guds rike enn dere. Og da talte han til Israels presteskap, skriftleder og fariser. Så han taler om et nytt folk. Så han hadde det i tankene, og han taler mot slutten, når han kommer til Caesarea Filippi, så vender han seg til sine disipler, etter å ha møtt så mye skuffelse blant jødefolket, så vender han seg til sine disipler, så sier han på denne klippe, altså erkjennelse av hvem Kristus er, hvem sier folket at jeg er, så sier han, jødene, de tror at du er Moses, du tror Elias, du er Mias, eller døberen Johannes, eller en av de andre profetene, så sier han, men dere, hvem tror dere at jeg er? Så sier det, du er, sier Peter, du er Messias, den levende Guds sønn. Så sier han, kjøtt og blod har ikke åpenbart deg dette, men alene min himmelske fader. Og han sier, på denne klippe av åpenbarelse av hvem jeg er, vil jeg bygge min menighet. Amen. Så han taler om en ny menighet som han skal bygge. Og så er det at budskapet til den menigheten ligger også skjult i evangeliene, men i første rekke så er det altså uttalt til Israels folk. Derfor så sier han blant annet i Matteus 16, vers 4, en ond og horete slekt. I vår bibel står det en ond og utro slekt krever tegn. Men det er akkurat det samme som er brukt i det ordet som er oversatt med hor. En slekt som lever i hor, altså utroskap mot Herren, krever tegn. Det er ikke nok for dem det Gud har sagt. Hans ord er ikke nok for dem. De krever tegn på at han er Gud. Gud er ikke Gud fordi han gjør tegn. Gud er Gud fordi han har talt. Han gjorde ikke tegn når det skjedde. Han talte når det skjedde, og han bød og det stod det. Han sier, tegn skal gis dem uten profeten Jonas tegn, og han forlot dem, står det, og gikk bort. Han var trøtt og lei av den slekten. Markus 8, vers 2, vers 38, for den som skammer seg ved meg og mine ord i denne horete og syndige slekt, i denne utro og syndige slekt, står det i vår bibel, han skal også menneskesønn skamme seg over når han kommer i sin faders herlighet med de hellige engler. Jesus taler til den slekten som han taler til, og kaller de at de er utro. De lever i et hor, de lever i en utroskap, imot den Gud som de skulle være gift med. Menigheten, det er Jesu brud. Og la meg bare sitere 2. Korinterbrev 11, vers 1-3. «Gi, dere ville tåle litt dårskap av meg, dog, dere skal tåle den. For jeg er nidkjær for dere med Guds nidkjærhet. Jeg tror lovet dere jo med en mann for å fremstille en ren jomfru for Kristus, men jeg frykter for at liksom slangen dåret Eva med sin list, således skal også deres tanker forderves og vendes bort fra den enfoldige troskap mot Kristus.» Han sier også da, Paulus skriver, «Men liksom menigheten under Kristus, således skal også hustrunne underordne seg under sine menn i alle ting.» Dette skriver han jo i Efeserbrevet. Men det som han skriver til Korinterne er veldig interessant. Han sier, «Jeg tror lovet er med en mann for å fremstille en ren jomfru for Kristus. Så sender jeg frykter for at på samme måte som slangen, som da gikk på to, han kom jo gående inn i Edens hage og talte til Eva, og forvrengte skriftens ord, og hun trodde på det og beit på det, og startet med en gang som forkynner for sin mann Adam og rev han med seg i den falske forkynnelsen, slik at dommen syndefallet rammer de to, og gjennom dem alle mennesker.» Sånn som Rombrev 5 fremstiller det. Men så sier han der i det samme kapitlet, at for når de forkynner en annen Jesus, et annet evangelium i en annen ånd. Så det er det som er utroskapen. Utroskapen, det er ikke at de ikke har Jesus, at de ikke er tro mot Jesus, men de er tro mot en annen Jesus enn den Bibelen forkynner. Og når du ser det, en annen ånd og et annet evangelium, kan du skrive det over nesten samtlige menigheter som du leser om i de religiøse annonsene. De er en annen Jesus enn den Bibelen forkynner, en annen ånd og et annet evangelium. Derfor så sier Paulus at disse må vi vende oss bort ifra. Akkurat som Eva skulle ha vendt seg bort ifra slangen. Han hadde en annen Gud og et annet budskap og en annen ånd. Og det er det som er det fatale. Så Babylon,
representerer med sine skjøgedøtre, utroskapen, nøye beskrevet i åpenbaringen kapittel 17-18, og så finner du i det tredje kapittelet i åpenbaringen, finner du utroskapen i endetidens menighet Laodikea, som hadde etablert vennskap med verden og kommet i fiendskap mot Gud. Jesus sto ut forbi. Det betyr at du er kommet i et fiendskap til Jesus. Men på innsida har de da en annen Jesus. Der synger de hvilken venn vi har i Jesus. Men den Jesus de synger om er en annen Jesus. For han som er menighetens herre og hode, han står jo på utsida og banker på døra og sier jeg står for døren. Det er ikke sånn som de fremstiller for hjertedøren. Det er ikke det han skriver. Han skriver ikke skriv til enkeltpersoner i Laodikea. Han skriver skriv til menigheten i Laodikea. Jeg står for døren, ikke dørene, alle hjertedørene. Jeg står for døren og banker. Jeg står for døren og banker. Riktig nok så banker han på hvert menneskes hjertedør, men han står da på utsiden av menighetene. Utsiden av menighetene. Det er i dag at skjøgedøtrene samles mer enn noen gang. Den økumeniske bevegelse går frem, og den karismatiske bevegelse har det samme formål. Det er å samle tungetaler i et minste felles multiplum. Du kan ikke være karismatiker uten å være tungetaler. Det er det de har felles, selv om de ikke snakker så mange ord i tunger, så har de det felles, at de taler i tunger. Og for de aller fleste så tør jeg våge å påstå at de er døpt i løgnens ånd. De er ikke døpt i sannhetens ånd, for de hater sannheten og tåler ingen som forkynner sannheten. De omfavner alt. Nå hørte jeg just at noen av de fremste karismatikerne, også i Norge blant pinsvennene, har vært nede og møtt den nye paven, pave Francis. De har møtt han og omfavnet han og bøyd seg for han selvsagt etter den, hva skal vi si, etiketter som gjelder for besøk i Vatikanet, så må du bøye deg for paven. Og da kommer du inn under det fatale ordet i Hebreerbrevet 7, at uten tvil er det den ringere som velsignes av den høyere. Så når du får pavens velsignelse, så er det den høyere som velsigner den ringere. Det er en erkjennelse av sin stilling overfor skjøgen. Det er en pris å betale for å være med i det religiøse fellesskapet. Nå i over i morgen begynner de fellesmøtene i Grimstad. Men nå har de jo skiftet navn. Nå heter det ikke fellesmøtene lenger. Nå heter det folkemøter. Nå heter det folkemøter. Det er nettopp det det er. Det er møter for folket. Det er ikke lenger kristne møter i den forstand som vi tenker på det. Det er folkemøter. Og til disse folkemøtene i Grimstad denne uka som kommer, hvor alle menigheter, bortsett fra oss og kanskje noen få andre, ikke vet jeg, ikke er med, men alle de andre respektable menighetene er med, så har de invitert kjendis-tv-pastor Egil Svarta, og under begrunnelsen hvor de lovpriste seg selv for å ha gjort dette skupet og få tag i denne mannen, som er like populær blant lutheranere som blant pinsevenner, stod der i Grimstad avisa. Han er like populær blant lutheranere som blant pinsevenner. For å bli det, så må du ha bøyd deg dypt ned. Da må du ha gitt avkall på det meste, for å si det akkurat som det. For jeg er ikke enig med lutheranere i en eneste ting som de tror på. Ikke en ting. Det er ikke en ting. Jeg husker det jeg stod til rettes for så mange år siden. Jeg var ung forkynner. Radikal så det gnistra og spruta. Så ble jeg innkalt til kirkeledelsen i Tonstad, i Sirdal, fordi at jeg hadde døpt noen som enda ikke var konfirmert. De gikk til konfirmasjonsforberedelse hos presten for å lære hvilken rikdom de hadde i barndåpen. Men i mellomtid så ble de overbevist om Bibelens vei, og jeg døpte dem i elva. Og jeg ble anmeldt til politiet, som da skulle komme og stanse med, så jeg ikke fikk døpt dem. Lensmannen vågde jo ikke selvsagt å komme i loven, hverken på den ene andre måten. Så jeg døpte jo dem, men så ble de jo innkalt til et møte i Soknerådet med presten og styre i kirken der i bygda. De kom sammen og skulle stille meg til regnskap for det jeg hadde gjort. Og det var ganske interessant. Da presten spør hvordan jeg kunne våge å døpe så unge mennesker,
Så tenkte jeg, hallo i luken. Hvor gamle var de når du døpte de? Og det sa jeg til han også. Men det var da han sa, jeg har vært, presten sa, vet du Terkelsen, jeg må si det sånn, jeg har vært prest i mange byer og steder, mange menigheter har jeg vært prest, og i den forbindelse har jeg møtt mange kristne i mange ulike samfunn, også pinsepastorer og pinseforstander, som dette en gangen, har jeg vært sammen med, og jeg har sett på dem som gode og nære venner. Vi har ikke hatt noe vanskelig med å samarbeide i felleskirkelige arrangementer. Så han sa, så dette her som du representerer, det er jo totalt nytt for meg. Han sa, jeg er klar over at vi er uenige med pinsevennene i visse spørsmål, men min oppfatning er at vi har vært enige i det aller meste. Da kan jeg si til deg, sier til presten, at jeg ikke er enig med deg i en eneste ting. Ikke en ting. Jeg er ikke enig med deg i spørsmål om frelse. Du legger frelse i tre nerver vann. Jeg er ikke enig med deg i spørsmål om dåp. Jeg er ikke enig med deg i spørsmål om å få den hellige ånd. Du tror at den babyen fikk den hellige ånd og vannet sørkla nedover tinningene i den dåpen du gav han. Jeg er ikke enig med dem i kirkesyn, menighetssyn. Jeg er ikke enig med deg i syn på tjenester. Du tror på biskoper og prester og kateketer. Og jeg tror på apostler, profeter, evangelister, hører du det? Jeg er ikke enig med deg om hvordan menigheten skal drives og hvordan økonomien skal være. Du lever med et sugerør inn i statskassen. Jeg er ikke enig med deg i noe av det. Ikke en ting. Jeg er ikke enig med deg i eller det profetiske ord. Du sier i din trosbekjennelse at Jesus kommer igjen for å dømme levende og døde. For du har ikke opplevd sannheten at han kommer igjen for å hente sin menighet. Så du, derfor så har du hoppet over den viktigste begivenheten og tror ikke på noe av dette. Så kan du fortelle en ting som vi er enige i, ikke en ting. Men nå kommer jeg bort fra dette med Jakob. Det var bare en liten bisetning. Men det er dette her med fellesmøter og i min tid, i min ungdomstid i pinsebevegelsen, så var det ikke ett eneste stevne eller møte hvor det ikke ble advart imot økumenisme, advart imot en falsk åndelig enhet som ville komme inn i endetiden. De gamle pinseprofetene forkynneren så det, at i endetiden ville det komme en falsk åndelig enhet. Og den må vi holde oss på utsiden av. De ropte det og gråt det frem fra talerstolen, også på Hedemarktoppen, jeg glemmer det ikke. Det var et sånn et unisont amen fra hele forsamlingen. Dette må vi som pinsevenner holde oss helt utenom. Nå er de banebrytere i galskapen. Det er de som går foran i selve galskapen. Det er ingen som er mer hissig enn de på å forene rått og råttent i dette her. Han sier i Efeserbrevet Paulus dere, at menigheten er Jesu hustru. Han sier, dere menn, elsk deres hustru, og liksom Kristus elsker menigheten, ga seg selv for den, for å hellige den, i det han renset den ved vannbad i ordet, for at han selv kunne fremstille menigheten for seg i herlighet, uten plett eller rynke eller noe sådant, men at den kunne være hellig og ulastelig. Så er mennene skyldige å elske sine hustruer som sine egne legemer. Den som elsker sin hustru, elsker seg selv. Ingen har jo noensinne hatet sitt eget kjød, men han fører og varmer det, liksom Kristus gjør med menigheten. Så er altså menigheten Jesu eget kjød. Det er ikke Jesus lenger selv som går i kjødet her på jorda. Han spaserer ikke rundt på strendene på Genesarets sjøen. Han går ikke rundt i gaten i Jerusalem, men han går allikevel rundt på jorda i sitt eget kjød, som er menigheten. Han sier, det er min hustru. Det er min hustru. Han sier at han ga seg selv for den, for å hellige den. I dette ordet som jeg har sitert så mange ganger, hellig på gresk heter hagios, det betyr at han helliger den, det betyr at han gjør den annerledes. Under sin behandling av menigheten gjennom forkynnelse og gjennom åndens påvirkning, så gjør han menigheten mer og mer annerledes denne verden. Derfor så sier Johannes, derfor kjenner verden ikke oss, fordi den ikke kjenner han. Han sier, vennskap med verden, leser vi fra Jakob, er fiendskap med Gud. Den som vil være verdens venn, altså som lever så at verden blir venner med dem, for de forstår seg på dem og synes at de lever på samme måte som dem, han sier han blir fiende av Gud. Guds behandling er å gjøre oss annerledes. Ja, derfor kjenner verden ikke oss fordi den ikke kjenner han. Det er slik at dette er et ekteskap, det er Kristus og menigheten. Og hva betyr det? Det betyr at hustruen er like ukjent i verden som mannen. Det er ikke sikkert at Kristus er ukjent i verden, men
Men menigheten, hustruen, hun kjent. Han sier, derfor kjenner verden ikke oss. Hvorfor? Fordi den ikke kjenner han. Den kan ikke kjenne hodet og ikke legeme. Den kan ikke kjenne legeme og ikke hodet. Sånn det. Der ser han sitt legemes frelse. I åpenbaringen 19, vers 7-8, la oss glede og fryde oss og gi ham æren, for lammets bryllup kommet, og hans brud har gjort seg rede, og det henne gitt å kle seg i rent og skinnende fint lin, for det fine lin de helliges rettferdige gjerninger. Det de helliges rettferdige gjerninger. Jeg tenkte på det som jeg leste i Efeserbrevet, at han helliget menigheten og renset den ved vannbad jordet. Hvordan helliger han menigheten? Han helliger den og gjør den andreledes ved å rense den ved vannbad i ordet. Det ikke en flott uttrykk? Altså han renser den ved å la den gå gjennom ordet, renses i ordet. All sitt og lot og vrangler og feil tanker og ideer renses bort gjennom vår omgang med ordet. Det som en dusj, det som et bad, vannbadet i ordet. Det hans måte å rense menigheten og gjøre den andreledes. Hvis det noe som burde gjøre oss i nærhet andreledes enn de andre menighetene, så det fordi at vi har blitt renset i ord som de andre ikke vil ha noe med å gjøre. Det må være slik, det må være slik. Ja da. Lammets bryllup kommet hans brud av Josef Rede. Så det at Jesu brud altså ikke kan ha noe med vennskap med verden, betyr det at vi skal være uvennlige? Det ikke det det dreier seg om. Men det dreier seg om det intime, nære, forpliktende, hva skal du si, at vi er ett med verden i et vennskap, for det er fiendskap mot Gud. Derfor har vi i alle disse årene, som vi har holdt på i 30 år, har vi avstått fra å ta imot statsstøtte. Vi har avstått fra å ta imot statsstøtte. For den statsstøtten, den ville knytter oss til et vennskap til verden. For den er bygd på paragrafer som er vedtatt av disse verslige, skråstreik religiøse menneskene uten kjennskap til Gud. Og det å gå inn i en statsstøtteordning vil gjøre oss til en fiende av Gud. For i de lovparagrafene, 52 paragrafene med mange underpunkter, er det mange ting, og jeg talte om det i den tida, mange ganger, jeg har det på en kassettserie, tror jeg, et par kassetter, hvor jeg taler om hvorfor vi er imot å la oss registrere under statens lov om trosamfunn og ymestander, som det heter. Så det har vi avstått fra. I Johannes 15, vers 18-19, sier Jesus, når verden hater dere, da skal dere vite at den har hatet meg før dere. Var dere av verden? Da ville verden elske sitt eget. Men fordi dere ikke er av verden, men jeg har utvalgt dere av verden, derfor hater verden dere. Et eks, sier han. Jeg har valgt dere ut av verden. Vi er tatt ut av verden, derfor hater verden dere. Det sier Jesus. Verden i dette verset, la meg nå si det slik, verden i dette verset er ikke ordet kosmos. Det vanlige er verden. For, som er oversatt med verden i Bibelen, kommer fra ordet kosmos. Dette kommer også fra ordet kosmos med en apostrof som gjør at det ikke er verden som kosmos. Men jeg slo det opp i ordforklaringen til Bibelen, og i Jakobs brev så er det brukt et annet ord som betyr elsk ikke verden, altså elsk ikke den måte som er på verdens vis. Det som gjøres på verdens vis, Strong skriver, som måten verdens mennesker gjør sine ting, skriver Strong i sin konkordens. Altså elsk ikke den måten verden gjør sine ting, den måten verden driver sin måte på. Det er ikke verden som sådan. Paulus skriver i Korinther, men alt hører dere til. Både det som nå, hele verden hører oss til. Det er ikke noe her som ikke hører oss til. Gud skapte ikke en eneste ting for Satan og hans tjener. Det er ikke en eneste gullklump eller diamant som er skapt for verslige kvinnefolk i Hollywood. Alt sammen er skapt for Guds folk. Selvsagt er det det. Alle metallene, ingen av de metallene er skapt for at verdens mennesker skal kjøre rundt i Rolls-Royce. De er skapt for oss. Alt sammen er skapt for oss. Men ikke si at det skal få makt over seg, at vi skal elske det. Elsker ikke verden, heller ikke de ting som er i verden.
dersom vi gjør det, så kjærligheten til Faderen forsvunnet. Så her det altså det å elske verden som noe som overgår, noe som styrer oss i forhold til det å elske Herren. Det det som Jakob tenker på her. For i Rombrevet 8, du vet, verden styres av fallets krefter. Verden styres av fallets krefter. Hele verden ligger i det onde. Men det går an å leve sitt liv her i verden uten å ligge i det onde. Uten å bli berørt av den verden som ligger i det onde. Og det er jo det som har med, når du bades i ord og formes av ordet, så tas du ut av det onde og blir ikke en del av deres måte å tenke på og handle på. Så enkelt er det. Fordi at fallets krefter råder i verden i Rombrevet 8, vers 7-9. For kjødets attrå er død, men åndens attrå er liv og fred. Fordi kjødets attrå er fiendskap og Gud. For det er ikke Guds lov lydig, kan heller ikke være det. Og de som er i kjødet kan ikke tekkes Gud. De kan ikke tekkes Gud. Rombrevet 8 sier at så mange som drives av Guds ånd, de er Guds barn. Du kan ikke drives av kjødets tanke, og så tekkes Gud. Han sier, kjødets attrå er fiendskap mot Gud. Ja, men går det ikke an? Jo da, det går an å glede seg over de ting som i verden. Det går an å glede seg over hus og heim og hage og friluftsliv, og glede seg over at du får fisk når du er og fisker, ikke sant? Det er jo noen som får det. Så det går jo an, og så gleder seg over sånne ting. Men la meg si det sånn at det er ikke en glede som skal ta fra oss gleden i Gud. Så jeg må en nødt til å ut og få den gleden der ute på, med fiskestanger i stedet for å gå på møte. Det er altså det vennskap, hvis du knytter det til den måten som verdens mennesker gjør, så forsvinner noe av beviset på at du elsker Gud av all din makt og all din kraft og all din hu. Det sier jo seg jo selv. Så er det dette tragiske ettermælet som en evangelist i Bibelen får. Noen legger en større tragedie i det enn det Bibelen legger i det, men likevel så er det tragisk å lese 2. Timoteus 4,10, for Demas fikk forlot meg, for han fikk kjærlighet til den nuværende verden. Han fikk kjærlighet til den nuværende verden. Er det noe galt å ha kjærlighet til den nuværende verden? Er det galt å være glad i de tingene Gud har satt deg til å forvalte og forunt deg og eie og ha? At han har latt det lykkes for deg? Der står jo David i salme 1 og sier, alt hva du gjør skal ha lykke til. Ja, du mener vel oppe i himmelen? Nei, her nede, for Guds skyld, her nede skal alt du gjør bringe lykke over deg. Han sier, jeg skal velsigne ditt brød og ditt vann og ditt eitre og din inngang og din utgang. Jeg skal velsigne det når du møter fiender og når du møter... Og han sier, Gud, jeg skal velsigne det. Er ikke det til å glede seg over? Jo, det er til å glede seg over. Men hvis denne gleden til den nuværende verden overskygger gleden over å se jeg har gått bort for å berede et sted, ikke sant? At vi... Ikke sier sånn som i siste linja i Bibelen, Herre Jesus kom snart. Men vi må tvert imot si, Herre Jesus, dryg litt med å komme, for jeg hadde så utrolig mor i denne verden. Så ble det jo galt. Da ble det noe galt i det. Sånn er nå det. Så Jakob, han tenker på verslighet på den måten som vi ser i Rombrevet 12, vers 1-2. Han sier, jeg formaner deg, altså brødre, ved Guds miskunn at dere fremstiller deres legemer som et levende hele Gud velbehag lov for. Dette er deres åndelige gudstjeneste, og sikt er ikke like med denne verden, men blir forvandlet ved fornyelsen av deres sinn, så dere kan prøves med Guds vilje, den gode og velbehagelige og fullkommen. Det han sier, at dere må bli forvandlet på og få en annen sinn, en annen måte å tenke på, andre verdimåler enn verden. Så dere kan... Vær mer interessert i hva er Guds vilje, den gode, velbehagelige og fullkomne. Det er et fakta som er omtalt i Matteus 6, vers 24. Det er Jesus som sier det. Ingen kan tjene to herrer. Ingen kan tjene to herrer, for han vil enten hate den ene og elske den andre, eller holde seg til den ene og forakte den andre. Der kan ikke tjene Gud og mammon. Nå er det et vers som veldig lett kan bli misforstått. At du ikke kan tjene Gud og mammon. Nei vel?
Da kan jeg altså ikke satse på å tjene penger. Da kan jeg ikke satse på å lykkes i det økonomiske. Da kan jeg ikke arbeide på sånn en måte at arbeidet omsettes i klingende munt, og jeg kan kjøpe ting som jeg trenger og behøver. Er det sånn å forstå? Nei, han sier at du kan ikke tjene to herrer. Og han forstår selve kluet i det. Du kan ikke tjene to herrer. Han sier ikke at du ikke kan tjene to, men han sier at begge to kan ikke være herrer. Det ene av dem må være herre. Du kan tjene mammon, men den må ikke være herre. Han sier at du kan ikke tjene Gud og mammon. Du kan ikke tjene to herrer. Forstår du hva jeg mener? Du kan tjene begge, men det kun den ene må være herre. Så selv om du tjener for å tjene penger og gjør det skarpt og det er jo det han sier senere, Jakobsbrevet, at når du sier at i morgen vil jeg dra til den og den byen og kjøpslå og gjøre vinning, så sier Jakob at det galt å reise til det og gjøre vinning. Men han sier at du må si, hvis Gud vil, du vet jo ikke om du lever i morgen og kan reise der og gjøre en god business. Men han sier, du kan ikke ha to herrer. Du kan tjene for å tjene penger, du kan lykkes i arbeidsliv og forretningsliv, du kan lykkes. Du kan lykkes i det, uten at det blir din herre. Ja da. Men jeg tror ikke det nytter å be Gud om å vinne i pengelotteriet. Eller be Gud vinne i tipping. For troen tipper ikke. Tro, det er full visshet, det er overbevisningen. Tro er full visshet om de tallene du setter ned på den tippekuvongen, det er de riktige. Da tipper, du kan ikke tippe i tro. Troen tipper ikke, troen er alltid full viss. Og det er det du gjør uten tro, det har du synd av. Så sier han det, nettopp etter dette, du kan ikke tjene to herrer. Ikke Gud og mammon, ikke Gud og pengene, Gud og materialisme. Så er det at han sier i verset etterpå, derfor sier jeg dere, derfor sier jeg dere, vær ikke bekymret for deres liv, hva det skal ete og hva det skal drikke, eller for deres legeme, hva det skal kle dere med, er ikke livet mer enn maten og legeme mer enn klærne. Det er Matteus 6, vers 25, jeg siterer. Han sier, derfor sier jeg, vær ikke bekymret for deres liv, hva du skal ete, hva du skal drikke, hva du skal glemme. Hvorfor? Nei, for hvis du ikke tjener to herrer, hvis du tjener mammon, så kan du være bekymret. Får jeg det jeg trenger? Får jeg penger nok til mat og drikke og det jeg skal glemme? Forstår du? Da kan du bli bekymret. Men han sier, vær ikke bekymret. For hvis du ikke tjener to herrer, men bare tjener Herren som Herre, så vil han sørge for det. Han vil sørge for det. Men tjener du mammon og tror at det er du som gjennom mammon skal sørge for at du får det du trenger, da har du grunn til å bekymre deg. Veldig enkel teologi, egentlig. Veldig enkel teologi. Så er det vers 5 i dette Jakob her. Eller mener dere at skriften taler forfengt? Men itkjære atrår han den ånd han lot bo i oss, men det større er den nåde han gir. Vanskelig vers å forstå. Og en av vanskelighetene, vet du det er, mener dere at skriften taler forfengt? Men itkjære atråd den ånden du bor i oss, men den større den ånden de er. Det merkelige er at det står ikke noe sted i skriften. Han sier, mener dere at skriften taler forfengt? Ja, hvor finner du det i skriften? Det står ikke et sted i skriften det. Det står ikke et eneste sted i skriften. Altså et skriftsitat som ikke står i Bibelen, da bør man virkelig begynne å stusse. Eller er det en sum av det Jakob oppfatter som skriften? At han mener hele skriften bærer dette vitnesbyrd. Det er skriftens samlede vitnesbyrd. At med nidkjærhet, at Gud er sjalu. Han vil ikke at du skal tjene han og en annen. At du skal være forelsket i han, men samtidig være forelsket i en annen. Han vil ikke at du skal snart til en og snart til andre. Han vil ha det alene. Han sier, mener at skriften i, som helhet taler forfengt, forstår du? Det må jo være det han mener. At hele skriften går ut på å fremstille en Gud som altså er sjalu. Moses sier at folket egger Gud til sjalusi. I vår Bibel står det nidkjærhet. Den grunnteksten sier til sjalusi. 5. Mosebok, kapittel 32, og vers 16. De vakte, altså Herrens nidkjærhet. Den engelske King James Bibel sier de egget ham til nidkjærhet. De irriterte ham til nidkjærhet.
ved fremmede guder, ved vedstyggelige avguder, vakte de hans harm. I vers 21, de vakte min nidkjærhet ved det som ikke Gud, de vakte min harme ved sine tomme avguder. 2. Mosebok 20, vers 5, du skal ikke tilbede dem, ikke tjene dem, for jeg, Herren Gud, en nidkjær Gud. Ja. Nidkjær, det en form for kjærlighet. Den svenske Bibelen har i grunn et tydeligere ord, nitelska. I vår bild så nidkjær, og det jo samme som elsker, kjær. Men det en form for kjærlighet, at Gud han vil ikke ha noen ved siden av seg. For i 2. Mosebok 34, vers 14, du skal ikke tilbe noen fremmed Gud, for Herren heter nidkjær. Det altså etter hans egen navn. Han heter nidkjær. En nidkjær Gud han. I Høysangen, siste kapittel i Høysangen, så det at han beskriver i det sjette verset i det åttende kapitlet, han skriver om kjærligheten. Sett meg som et seil på ditt hjerte. Som et seil på din arm. Forstår du? At ditt hjerte skal være forseilet. At for å komme inn der, så må du bryte et seil for å komme inn i ditt hjerte. Sett som et seil på din arm. Så du kan ikke gjøre noe uten at det gjort for Herren i kjærlighet til han. For sterk som døden kjærligheten. Hår som dødsrige dens nidkjærhet. Dens glød som ildens glød, en herrens lue. Mange vann kan ikke utstukke kjærligheten, og strømmer ikke overskylden. Og noen vil gi alt han har i sitt hus for kjærligheten, ville han bare bli foraktet. Sterk ord. Det beskriver den nidkjære Guds kjærlighet. Og det trenger vi å legge merke til. Rombrevet 1, vers 23, sier Herren om et folk som han vil overgi til skamløshet. Han sier, jeg blåser, de kan drive homofili, lesbis, de kan være hva de vil. De kan forvende det naturlige bruk av kjærlighet og gjøre precis hva de vil for meg. Vet du hvorfor, sier han? Fordi de elsket og dyrket skapningen fremfor skaperen. Fordi de fikk mer sans for det som i verden enn for den som hadde skapt verden. Mer kjærlighet i verden. Derfor så sier Jakob, dere utro, altså dere horete, utro mennesker, vet dere ikke at vennskap med verden, det setter dere i et fiendskap mot Gud. Veldig alvorlig. Det vår tids tanke har lagt ordet sjalusi på et lavere plan enn det skriften gjør. Han så sjalu, hun der, hun så sjalu. Sjalu noe helt annet det der, enn det der sånne svingninger i et ustabilt følelsesliv i kjærlighetshistorie som kommer og går. Ordet sjalu, det noe langt mer. Det noe langt mer nidkjær. Det har ikke i utgangspunktet i Bibelen den negative vinkling som vi bruker på ordet sjalu. Åh, du så sjalu? Kan ikke få lov til å snakke i telefonen med hvem jeg vil. Forstår du? Det kun en i hele Bibelen som har rett til å være sjalu, det Herren. Den som har en ren kjærlighet, har en ren sjalusi. Har man ikke en ren kjærlighet, så har man ikke en ren sjalusi. Og det det som gjør at ordet sjalu tatt ut av sin opprinnelige sammenheng. Vet du hva Guds sjalusi Guds sjalusi har kun ett siktemål, å være beskyttende for sitt folk. Beskytte sitt folk. Hold dem vekk ifra all alternativ kjærlighet. Det det som han sanker. Det det som hans tanke. Så hele historien, hele Bibelen, en beretning om Guds sjalusi og nidkjærhet. Og i sin nidkjærhet så har han knust og lagt i ruiner hele kulturen. Han har lagt i ruiner sånne byer som Ninive. Og andre steder, Babel, han har lagt i ruiner. Han la i ruin og alle Grekenlands templer, han la i ruin og det ene etter det andre, for det at han en sjalu Gud. Han tok liv av herfører, han tok liv av faraoer, han tok liv av mange kyroser, han tok liv av keisere, han har tatt livet av de som prøver å forføre sin menighet, det tok han bare rett og slett å kappe huet av, for det at han en nidkjær Gud. Det forferdelig, står det, å falle i den levende Guds hender. Når han vil beskytte sitt folk, stakkars den som kommer opp og vil stjele kjærligheten ifra deg og meg. Stakkars den som kommer opp med en eller annen rørende
kjærlighetshistorie for å lokke deg bort ifra den innfoldige troskap mot Jesus. 2. Korinther 6, vers 14 sier han, dra ikke i fremmedåk med vantro. Gud tåler det ikke at man drar i et fremmedåk med vantro. Han tåler ikke at det er samfunn mellom rett og urett. Tåler ikke at det er samfunn mellom Guds tempel og avgudene. Tåler ikke disse sammenblandingens ting. Han sier, hvis dere holder dere til meg og meg og meg alene, så skal jeg være der en far, og der skal være mine sønner og døtre, sier Herren den allmektige. Det er først da hans allmakt kommer inn. Vil man ha hans allmakt over livet sitt, så må man være helhjertet for ham. Det er det det dreier seg om. Hele dette med Guds sjalusi skriver seg fra syndefallet, og fra det som skjedde etter syndefallet også. Da Gud setter helt, hva skal jeg si, suverene mennesker inn i verden igjen. 8 mennesker. Men i 1. Mosebok 6, vers 3, når han så hvordan synden tok overhånd på Noas tid. Og det er jo akkurat det samme som skjer i vår tid, som det var i Noas dager, skal det gå i menneskesønns kommes dager. 1. Mosebok 6, vers 3, da sa Herren, min ånd skal ikke dømme blant menneskene til evig tid, for sin villfarelses skyld er mennesket kjød. Og dets dager skal være 120 år. For sin villfarelses skyld, sier han, er mennesket kjød. For sin villfarelses skyld er det kjød, sier han. Det er kjød. Ja, men skapte du ikke mennesket med ånd, sjel og legeme? Jo, jeg gjorde det. Men nå har jeg tatt ånden vekk fra det, så nå er det bare kjød. Nå er det bare kjød igjen. For sin villfarelses skyld, dens dager skal være 120 år. I de dager var kjempene på jorden og likså siden da Guds sønner gikk inn til menneskens døtre, og de fødte dem barn, det er de veldige fra fordomstid, de navnkundige. Og Herren så at menneskets ondskap var stor på jorden, og at alle dets hjertes tanker og påfunn bare var onde den hele dag. Da angret Herren at han hadde skapt menneske på jorden. Da angret Herren. Kan Gud angre? Ordet angre på hebraisk er det navkav, navkam. Det er det som er oversatt med angre her i vår Bibel. Men hvis du slår det opp i Strongs konkordens, så betyr det at Herren sukket. Han pusta dypt og tungt, skriver Strong. Han var sorgfull, skriver han. Det ligger i dette ordet som heter navkam. At han var sorgfull, at han trøsta seg selv. Han trøsta seg selv. Han talte til seg selv, han var sorgfull, han angret, han talte til seg selv at sånn er det. Og det er for at hans egenskaper skulle komme frem. Det har vi vært inne på før. Men han sto overfor, ikke noe han ikke hadde forutsett, alt hadde han forutsett fra evig. Så er det det 6. verset, la oss ta det, siden vi leser. Derfor heter det, Gud så de stolte imot, men de ydmyge gir han nåde. Hyperefanos, som betyr de stolte. Og det ordet hyperefanos betyr forakt for andre mennesker. Gud står de stolte imot. Det er hentet fra ordspråket 3, vers 34. Spotterne spotter han, men de ydmyge gir han nåde. 1. Peter 5, 5. Likeså skal dere yngre underordne dere under de eldre, hørte det. Og dere skal alle ikle dere ydmyghet mot hverandre. For Gud står de stolte imot, men de ydmyge gir han nåde. Hva er det å være stolt? Det er å være opptatt med sin egen prektighet. Peter advarer og oppsummerer det i det 8. verset i 1. Peter 5. Vær edru våk, deres motstander og djevelen går omkring som en brølende løve og søker hvem han kan oppsluge. Står han imot, fast i troen. Er det altså mulig å unngå å være stolt? Er det mulig å unngå det? Ja, han sier, står djevelen imot, så flyr han. Det er ikke sikkert at du er prisgitt hva han vil med deg. Han sier, står han imot, så flyr han. Ja, visst. Ja, har han gjort det før? Ja, det gjorde han i sannhet med Jesus. Jesus stod djevelen imot med ordet, og Satan flydde. Og der står, han har etterlatt oss fotspor, står det, for at vi skal vandre i dem. Jesus har fotspor. Djevelen er ikke uovervinnelig. Hvis noen tror at djevelen er uovervinnelig, så er det feil. Det er ikke du som skal være hans dørmatte, det er han som skal være din dørmatte. Sånn er det. Så ydmyghet, det er adgang til Guds trone. Sånn er det, vær derfor Gud undergitt. Hvorfor står det da i det 7. verset? Nå skal vi ikke gå inn på det. Men så nettopp, der står i vers 6, derfor heter det Gud, står de stolte ut, men de ydmyge gir han nåde. Vær derfor Gud undergitt. Hvorfor derfor?
For det er kun derfor at du får nåde. Vi har vært Gud og nyhet. Vær derfor Gud og nyhet, for da får du nåde. Og den trenger vi, gjør vi ikke det? Amen.